Lerkendal stadion. Tapet den duellen, Bentner. Jevtovic fange. Eggen Hedenstad svinger den inn, og det vidunderlig spill. Fantastisk scoring, og hvor viktig ikke den for Rosenborg. Ja, det vidunderlig. Jeg sier det her og nå. Kåre Ingebrigtsen, la den varen spill hver eneste kamp. Uansett om han ikke lykkes, så er han...